Da er vi i Aurlandsdalen. Stressa små. Ska vi faktiskt till Vettisfossen och tälte? Och det är väl reseleder. 1 timme och 15 minuter exakt. Och nu börjar det lätta här också, så nu kommer solen. Gått i snabbe 5 kilometer. Gutta har klart seg greit. Har gode kompiser til og med. Det blir litt kjefting på sånne turer. Men det er vel helt normalt. Så nå skal vi stoppe på en liten sånn kafé. Vettigar. Vettigar, ja. Reiserederen har kontroll. Ja. Men ja, så vi håper dere koser dere med videoen. Vær så god. Sovet i natt. Nå driver vi og pakker og gjør oss klar for Loen i dag. Og der skal vi bo på hotell i 2 dager. Nå gleder vi oss til å komme til Loen. Du kan ikke sitte og synge tampongfest. Har du hørt den da? I bilen til pappa. Ja, det helt riktig. Hvor stektes da nå, reiselederen? Vi skal på kajak ut på et blikkstille vann i Geiranger. Fornøyd med den, eller? Skal vi kose oss 2 timer? Ja, det var bestilt det. Skal vi kose oss der i 2 timer? Vi har vært ute et par timer og padlet. En fantastisk opplevelse. Cruiseskip i fjorden og koser seg. Vi har kommet til Trollstigen Resort. Det hytta vår. Nei, så koselig! Herregud, har du sett? Så dette var jo helt konge. Da vi klare for å gå Romsdalseggen. 10,5 kilometer. Så ønsker oss god tur, dere. En fin dag i hvert fall. Da skal vi opp der. Så vi går langs eggen her. We'll be right back.
Da har vi kommet oss til Haugastøl. Skal vi ta toget opp til Finse? Skal vi sykle tilbake til Haugastøl? Vi har fått været med oss, som vanlig. Er du klar, Max? Ja. Det er akkurat en mil rundt vannet. Da er det siste turen vår før vi reiser hjem i morgen. Nå skal vi opp på Prestolfskaret her på Geilo. Skal vi gå hele veien der, og så kommer vi ned her et sted. Så vi avslutter ferien med bare sol og blå himmel. Denne pappa er veldig stolt av dere. Slutten her, før vi på topp. Siste tur. Da vi straks hjemme. Vi har hatt en fantastisk tur. Reiselederen har gjort en kjempejobb. Få skryt nå. Litt research på forhånd, så blir ferien bedre. Da det, hva sier man? Arvidecci? Arvidecci fra familien Åstorp Andersen. Ja. Vestlandet ruler! Vi har følt med på vår ferie. Husk å smake, smelt til deg hvis du liker videoen. Ha det! Takk for oss!